Hei, vi skal gå videre med negative tall. Vi skal først kjapt repetere det vi hadde om i videoen sist. Der kom vi fram til at hvis vi hadde for eksempel 6, det var en dårlig skriving, 6, og ønsket å legge til et negativt tall, 6 pluss minus 3, for det står i parentes, så vil det si det samme som 6 minus 3, som er lik 3. Hvis vi derimot ønsker å trekke ifra negative tall, vi bør ta 6 nå også, 6 minus et negativt tall, minus 3, så vil det si det samme som at du har 6 pluss 3, som her er lik 9. Altså, hvis du adderer et negativt tall til det første leddet, så vil det si at du tar det første leddet minus det andre leddet og får 3 i dette stykket her. Og i det andre stykket, hvis du har 6 og ønsker å subtrahere et negativt tall, så blir det det samme som å ha 6 og addere det motsatte tallet egentlig. Så 6 pluss 3 er lik 9. Så skal vi gå videre til multiplikasjon og divisjon med negative tall. Begynner på en ny side. Helt tilbake så husker dere sikkert at det å multiplisere er egentlig det samme som gjentatt addisjon. Altså, hvis jeg har 5 ganger 4, så er det det samme som 4 addert med seg selv 5 ganger. Som er lik 20. Altså 4 pluss 4 pluss 4 pluss 4 pluss 4 er lik 20. Tar vi det samme, men med motsatt fortegn på 4-tallet, 5 ganger minus 4, så blir det også gjentatt addisjon. Minus 4 pluss minus 4 pluss minus 4, det blir dårlig plass her nå, pluss minus 4 pluss minus 4. Det er lik minus 20. Altså er det motsatt fortegn egentlig på de to svarene. Og det vi ser da er jo at hvis du multipliserer to positive tall, så får du et positivt produkt. Og hvis du multipliserer en positiv og en negativ faktor, så får du et negativt produkt. Og det kan vi jo skrive som to regler. Negativ og positiv faktor gir negativt produkt. Likens, to negative faktorer gir et positivt produkt. Vi kan også bruke en tabell for å vise litt, for å illustrere dette her enda en gang. Hvis vi tar samme tabellen som jeg bruker i boka, der skal det være minus 5 ganger 3 er lik minus 15. Det er minus 5 ganger 2, det er lik minus 10. Minus 5 ganger 1 er lik minus 5. Minus 5 ganger 0 er det samme som 0. Så har vi da to negative faktorer plutselig. Minus 5 ganger minus 1 er lik 5. Minus 5 ganger minus 2 er lik 10. Og minus 5 ganger minus 3 er lik 15. Her ser dere også sammenhengene mellom to motsatte tall. Så gjør sånn. Så minus 5 ganger minus 3, det er 15, og minus 5 ganger 3, det er minus 15.
tror jeg sa det rett nå. Og sånn det også med divisjon. Da det slik at på nøyaktig samme måte som med multiplikasjon, så dersom for eksempel dividenden negativ, og divisoren positiv, så får du et negativt svar, altså en negativ kvotient. Dersom begge to positive, så får du dersom begge to negative, så får du en positiv kvotient, akkurat som når begge to positive. Vi kan skrive det også, divisjon. Negativ dividend og positiv divisor lik negativ kvotient. Og dette blir jo begge veier. Enten det negativ divisor og positiv dividend, eller negativ dividend og positiv divisor. Så får du et negativt svar. Og dersom begge to negative, så får du en positiv kvotient. Altså, begge negative, da fikk jeg tekstmelding, lik positiv kvotient. Altså et positivt svar. Jeg skal vise det kjapt før vi skal gi oss. Minus 10 dividert på 2 det samme som minus 5, eller blir likt minus 5. Har du minus 10 delt på minus 2, får du svaret 5. Så da ser vi at det en sammenheng mellom multiplikasjon og divisjon. Og det var det. Det ble en litt lang video, men jeg håper dere tilgir meg for det. Vi får sannsynligvis snakke litt om dette her når vi kommer på skolen. Greit, hei.